Velkommen til en ny video. Klokka nå 5:05. Og vi skal rett til showkampen. Tid for showkamp. Gleder meg helt sykt til å spille kamp. Jeg ser så trøtt ut nå. Men jeg skal gi meg litt energidrikk og litt sånne ting. Så blir det bra. Som sagt, gleder meg sinnssykt mye til kamp. Sover dritdårlig. Fordi jeg gleder meg sånn. Kjører til Skien. Fra Haugesund. YouTube og TikTok. Kommer til å komme masse videoer. Den risebloggen her. En kampvlogg. Og så en video til. Med bare straffekonken. Så abonner og følg med. Så blir det bra. Jeg gleder meg i hvert fall synes mye. Det er masse kule folk som skal spille. Jeg har sett opp til lenge. Svein Erik Edvardsen skal dømme. Og jeg forstår ikke hvordan du har fått endt opp med å se videoen her uten å få med deg showkampen og hvem som skal spille der. Så planen i dag er charterskjeen. Spille match. Og det er litt greia før. Og så etter kampen så er det 11 mot 11. Straffesparken kanskje. Så det blir sinnssykt gøy. Og så er det meet and greet. Egentlig er jeg redd for at ingen har lyst til å meet and greet av meg. Men det tar vi da. Og så er det afterparty etterpå. Så det blir gøy. Så det kan bli en bra video. Men før det så skal vi kjøre og hente Sivert. Så det blir gøy. For Sivert skal være min kameramann. Den helgen her. Da har vi litt sjokolade der. Litt drikke her. Jeg skal ikke drikke så mye Red Bull. Det er til hele helgen. Jeg skal hjem igjen nå. Den første der. Kamera og chips der. Og litt sjokolade til Sivert som takk. Så da er det bare å kjøre og hente Sivert. Da er kameramannen her. Hva tror du om kampen, Sivert? Hva tror du om kampen? Jeg tror, tenker vi hvem som vinner liksom. Ja. Tror YouTube vinner, jeg. Fordi? Fordi Lundstad er mål. Klasse. Ja. Da er det bare å ta på kartet, så kjører vi på. Lyser det oransje på dashboardet, Lund? Nei, det vet jeg ikke. Vi får på det beste. Krysser fingrene. Ja, hva gjør vi nå? Nei, vi har et litt stopp. Se om det fungerer å slå av på bilen. Men lyset er der enda. Så har vi 170 km igjen. Så vi prøver å ta det en kilometer om gangen. Viktigast er å rekke kampen. Og så filmer vi ut hva vi gjør i morgen. Vi må hjem igjen nå. Ja, hvor lenge har vi kjørt i dag? Nei, nå har vi kjørt i litt over 2,5 timer. 2.40. Og har 2.31. Som er halvveis, som er godt mot. Deilig. Deilig. Takk. Fremme. Smertefritt og enkelt.
Sant? Ja. Ikke drikkoppen. Nei, jeg må ha til hånden da. Kanskje minus dere som vant til å spille 2x45, gjør lurt i å bytte ofte. Heller kjøre maks i en periode, og så si fra selv når dere vil ut. Så vi fått, jeg fikk dere til å starte kampen med en gang, selv om noen begynner ute. Og så er det jo lurt å ha med seg drikke ut. Og så går vi inn igjen etter oppvarmingen, for da er det felles utmarsj. Felles utmarsj og presentasjon der ute. Vi har ikke fått endelig beskjed når det er, men antar at det er sånn 5 minutter før kampen begynner at vi skal være ut. Noen spørsmål? Nei, det er Nei, det er aldri kjekt å steppe inn, men vi får et par gode redninger, og vi henter dere igjen. Så vi er klar for å snu det i andre gang nå. Nå skal det vinnes, så er det smultring i andre gang. Har dere noen strategi for andre gangen? Vinner. Jeg skal få assist. Takk. Har du noen umiddelbare kommentarer etter nettopp av vonde showkampen? Nei, det gikk helt ok. Vi tar det til slutt, og det er det som er viktig. Du hadde mange redninger. Hva tenker du om det? Nei, det er nytt. Det er jo nytt for meg. Så det var gøy å gjøre det når det er så mange som jeg ser på. Og så skårte du på siste straffe. Fortell om det. Nei, når jeg først får tillit, så må jeg bevise hvorfor. Og da er det bare til sende i mål. Takk. Jeg håper det er badet, altså. Ja, her skal du kose oss. Om det skal. Det blir intimt og godt. Akkurat sånn jeg liker det. Hva minst jeg sier om det, sånn? Stopp, man. Hva som skjer, Lund? Nei, nå skal jeg vise hva herlig er, da. Men jeg er jo ikke så herlig. Lund, hva har vi fått beskjed om nå? Nei, nå har vi fått beskjed om å sitte her og vente, og så kommer NAF med en bil, og skal prøve å hjelpe til. Ja, hvor lang tid tar det før han kommer? Nei, en time. Ja. Vi sjekket ut for en time siden, halvannen time siden. Ja. Så vi, ja, brukte 1,5 timer på 1 kilometer. Ventet en time til, så har vi brukt 200 timer på 1 kilometer, så det blir bra. Håper vi kommer oss hjem i løpet av kvelden i dag. Ja, hva er planen nå mens vi venter da? Hva skal vi bruke? Nei, det blir vel å spille frisbeegolf da. Spille frisbeegolf? Ja, sitte på mobilen og spille et frisbeegolf. Det er klassespill, så shoutout til Disc Golf Valley, heter det vel. Ja, deilig. Det er klasse, få noe aces. Ja, takk. Ja, Lund, hva har skjedd nå? Nei, nå fikk vi litt hjelp fra en hyggelig mann. Så bare det vi brukte ganske lang tid på for at det flikket opp på 2 sekunder. Kom han med en bæringsbil? Han kom med en bæringsbil. Han gjorde det, ja. Det var bare hyggelig i Rogalandet her nå. Hvorfor lyser fortsatt lampen? Det vet vi ikke. Så det blir spennende å se om det er fiksa, eller om vi stopper på veien, men nå skal vi ture den hjemmeover i hvert fall. Takk. Jeg kom plutselig på at jeg hadde ikke spist sin frokost, så da ble det boller fra Circle K. Heve Sivert av, så da er det podcast i stedet for musikk. Det blir sikkert litt musikk også. Ja, har et par timer igjen. Været er helt krise. Men god stemning, og jeg gleder meg til å komme hjem, ass. Så det blir bra. Siste etappe nå. Maps kødda så sinnssykt mye med meg. Men nå, jeg venter på ferger, og så skal jeg ta båt til Fasanger til Haugesund. Og så er det bare en liten tur. Og så er jeg med meg. Det skal bli digg. Da var jeg endelig hjemme. Så takk til alle som har sett denne videoen her. Husk å abonner. Så kommer det. Jeg håper det skjer ting der som gjør at jeg kan lage flere sånne vlogger sett her. Uansett så kommer det masse matchvlogger. Og masse videoer fremover. Jeg vet ikke noen videoer vi postet. Men det er snart fotball 1. Så husk å abonner. Og ja.